Altså, det jo spesielle klubber du har lyst til å spille for i Norge, og Stabæk var en av de jeg synes var utrolig fascinerende. Det var en energi og en nysgjerrighet som var helt rå. Så når de tok kontakt, så var det ikke så veldig vanskelig å si ja, altså, det var ikke det. Jon har jo framstått som en landslagskeeper rett og slett han i de siste kampene og veldig trygg og var vår beste mann også i Nederland, så det ikke noe mye tvil om at Jon gjør jobben. I mine øyne har Jon ingen svakheter. Kanskje Tippeligaens aller beste keeper. Behersket, god på strek, god, solid i feltet, god som igangsetter og sterk også 1-1. Han har jo spilt alle kampene i sesong etter sesong, og det er vel noe av hemmeligheten med Jon Knutsen, at han rett og slett aldri er skadet, aldri er ute, og dermed kan utvikle seg i gangsetningen hans. Best i Tippeligaen. Let me hold you up like you held me up. It's too long to never say this. You must know I've always thought. You give the strength to me, a strength I never had. I was a mess, you see. I'd lost the plot so bad. You dragged me up and out, out of the darkest place. There's not a single doubt when I can see your face. And you give the strength to me, a strength I never had. I was a mess, you see. I'd lost the plot so bad. You dragged me up and out, out of the darkest place. There's not a single doubt when I can see your face. Det kan godt være fordi jeg beskjeden. Beskjeden.